Du har selv en litt annerledes oppladning før matchen og postet det du gjorde. Hvorfor gjorde du det? Nei, egentlig bare det jeg skrev, at jeg reagerer på timing og tidspunkt for å komme med disse synspunktene når det er ja, en sak som har foregått i lang tid nå, og da å komme med dette rett før de jentene skal spille mesterskap, det synes jeg var dårlig timing, så da, ja, ikke noe mer enn det jeg skrev egentlig. Du har jo fått litt kritikk selv, Martin, for å ikke ha satt deg godt nok selv inn i saken. Hva har du å si til det? Nei, jeg føler ikke man trenger å sette seg så godt inn i saken for å skjønne at det er dårlig timing å komme med disse synspunktene i noe som slippes rett før VM. Det har fått mye støtte for oss, og den saken er viktig, men å komme med det nå, det synes jeg var feil. Har du hørt noe fra Adag? Har du snakket med Adag selv?